Thank you.
her er polarsirkel. Dette er nord, og dette er sør. Og da skulle jeg jo tro at dersom jeg gikk hit, så var jeg nord før polarsirkel. Men så enkelt er det ikke. Derfor er det på tide med vår helt nye spalte, med fakta på rette stein. Her på Polarsirkelsenteret så går altså denne marmorgata tvers gjennom hele senteret. Grensen mellom midnattssol og ikke midnattssol. Her, akkurat her. Og ingen av de besøkerne er du heller i tvil om hvor de er. Den nördliche polarkreis. Jamen, jeg står jo på polarsirkel. Severni polarni krug. Ja. Her. Yes, her. Okay. Men med fakta på rette stein syner det seg at turisterne ikke er på rette stein. Det er på tide å helse på den astrofysiske ekspertisen. Lidda. Oh, ja, hei. For det er altså slik at polarsirkelen ikke ligger her på polarsirkelen. Sant, Olger? Nei, det stemmer. Hvorfor er det slik? Det er på grunn av påvirkninger fra måne og sol, pluss at vi har masse transport på jorda, som gjør at jordrotasjonen endrer seg. Hvor mye beveger han seg da? Han beveger seg sånn ca. 0,46 buesekunder per år. Buesekund, altså? Buesekund! Endelig på heimabane, for er det noe som sitter at fra barneskolen, ja, så er det jo at et bueminutt er lik en nautisk mil. Da vet vi jo alle er 1852 meter. Et buesekund er da følgelig en nautisk mil delt på 60. Og da ligger du vel med 30,87 her, om jeg ikke tar helt feil? Og ganger en så desimeterne med den nesten halve buesekundet, ja, så gir jo svaret seg selv. Da har du tallet. Bare korrigere meg nå hvis jeg har feil. Nei, men det er helt riktig. 14,2 meter. Per år, ja. Beveger polarsirkelen seg. Det er nesten ikke til å tro. Men polarsirkelen vandrer altså helt nord til Moskenesøy i Lofoten og helt sør til Brønnøysund. Slik rusler han att og fram, frem og tilbake i en rundtur som tek 41 000 år. Men hvor tid var polarsirkelen sist på polarsirkelsenteret? Den var i 1917. Med andre ord, de nesten 200 000 turisterne som årlig kommer hit og feirer at de står på polarsirkelen, blir lurt. Suvenirene er rett og slett på feil plass. På tide å bli kritisk. Det er klart at etter en slik avsløring så lyt noen naglast. Legg du deg flat, var spørsmålet. Ok, jeg legger meg flat. Og da var vi ferdige, liksom. Men som alle andre som legger seg helt flatt, har ikke Bjørnar tenkt å gjøre noe som helst med saken. Polarsirkelen er jo definert med 66-33. Det er det som alle oppfatter som polarsirkelen, og det er der. Vi kan jo ikke ha et rullende polarsirkelsenter, det går jo ikke. Men der tek Bjørnar feil. Er polarsirkelen mobil, bør også suvenirene være mobile. Spørsmålet er bare, hvor er polarsirkelen akkurat nå? Oddgar har full kontroll. Her er det. Akkurat her? 66 grader, 33 minutter, 42,5 sekunder. Hva skal vi lagre til? Polar! Ja, den autentiske polarsirkelen ligger per i dag over 1 kilometer nord for polarsirkelsenteret. Sjokkerende fakta som nok vil få turisterne til å stoppe opp. Etter noen små timer er det full fres. Ok. Spreke globetrottere med sans for sjokkerende fakta. This is the authentic. You got some printed It's not a professional printing job, that. Litt kritisk, rett nok. Okay, how much? Og ganske prisbevisst. Sier Oddgar. Men både Oddgar og jeg vet hva det er å drive god butikk. I think one krona or something like that. Five?
Two there. Good. Yeah, 250. 250. 250. Bye. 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 Og med 250 i lomma er det bare å vente på neste store nok. Nei, nei.